Det som er spesielt med dette, det er at man har samlet så mange idretter på én plass. Og det at man, en ting er at man får drive den idretten man gjør til vanlig, men man får også lov å prøve en annen, for det er jo sånn at vi utvikler oss forskjellig. Og så er det ikke minst dette vennskapet som ligger til grunn, og den idrettsgleden som ligger her. Så dette er norsk idrett på sitt beste. Hva har du tatt med deg herfra i dag da? Nei, først og fremst så var det gledelig å være her på skyting og se at en som er sterkt svagsyn som vinner klassen. Her konkurrerer de på siden av hverandre, man skiller ikke ut noe egen klasse. Og dette er jo det som er veldig spesielt for norsk idrett, det at vi konkurrerer side om side, uavhengig av funksjonshemming, og så er det ikke minst idrettsgleden. Og her er man nervøse, og her får man utfolde seg best mulig, så dette ser veldig bra ut. Et kjempe utstillingsvindu for de som er litt mindre særforbundene også. Ja, vi jobber jo med alternative modeller, for det er helt klart at det vi ser i verden og i Norge, det er at de store idrettene som får mest oppmerksomhet. Og vi jobber med andre modeller i tillegg, men dette er et av de arrangementene som man må videreutvikle og jobbe videre med. Og ikke minst dette som jeg ser at alle de som ikke er med, de har en mulighet til å komme her i kveld og være med og prøve idretten. Uansett om man er god eller dårlig, så har man lov å ha det gøy, og det er veldig viktig som dette arrangementet. Og idrettspresidenten, han skal også prøve litt idrett i kveld, eller? Nei, det blir i hvert fall ikke bowling, for det var jeg på Hamar, da får jeg strekk, men jeg skal nok klare å prøve noe. Men det blir nok en skade, så jeg overlader det til utøverne.